ذكروا مرتها تعمل ذكرى مرتها تعمل ذكرى مرتها Så fin natt det. Kan vi se på her? Passe på at det ikke kommer flere egg. Ja, vi må passe på at det ikke kommer flere egg. Masse fjær på massetassen. Ja. Masse fjær på massetassen. Jeg tror ikke mamma vil ha dere inne i kassa. Sinna på dere. Sånn. Det går bra.